Skal man se landskamp, eller skal man se 7. divisjon? Det ble jo selvfølgelig 7. divisjon, da. Det er Romsås mot Lilletøyen oppe her på Bjørhåsen. Ja, så tar det av her. Utligning for hjemmelaget Romsås, da. Da har vi 1-1 i høljenes regnvær her. Det er så koset seg bort ved kiosken, da. Telt og greier. Spilles musikk og god stemning. Jeg har faktisk aldri sett disse lagene vinne. Så at Romsås kun en gang før, det var 6 år siden, tapte de 6-0 mot Nordstrand. Mens Lilletøyen har sett 3 ganger, de tapte alle 3. Og 7-14 i målforskjell var det vel, så de er vant til å slippe inn målene jeg ser på. Trøkker bollen for å få utligninger. Ligger under 3-2 Romsås. Får det et gull for munnbruk også. Mye å drive med for dommerne i denne kampen. Det er faktisk pause her, og gjestene leder 4-2. Masse mål, altså. Jeg hadde ikke forventet at Lilletøyen skulle være så gode. Det beste jeg har sett av de noen gang, tror jeg. Skuffende for hjemmelaget, selvfølgelig. Dette er match de skal vinne. Ligger høyere på tabellen også. Måtte kikke litt på kioskområdet, da. Kampfert har de, ja. 2 til og med. Litt opplegg, ja. Kiosken på Romsås. Dette var fantastisk, da. Vaffel og kanelbolle. Det anbefales. Nydelig, altså. Alle har sett noen gutter som er på match også. Nydelig. Og kommer Romsås, ligger unna. Kommer tilbake andre. Ja, nydelig. Og bra andre gang da, fortsatt 4-2-ledelse til gjestene fra Lilletøyen. Vi får se om hjemmelaget klarer å komme tilbake da. Fantastisk bra tiltak med kiosk her borte. Det skal de ha på alle kampene resten av sesongen, sier de. Prøver til og med å få det til på aldersbestemte matchene. Samler bra tiltak her oppe på Romsås. Det var også kampverter som var utrolig hyggelig. Der er nære, faktisk. Bra skudd. Og 20 tilskåret i et høljenes regnvær samtidig som det er landskamp. Det er bra, altså. Fantastisk gode vafler og kanelboll hadde de også, som de hadde stekt selv i dag. Anbefaler en tur for å sjekke kiosken på Romsås, for å si det sånn. Eieiei. 5-2. Nå blir det vanskelig for hjemmelaget. Ja, denne må nok sitte hvis vi skal ha mulighet til å vinne denne kampen. Kan 2-5 bli 3-5? Yes! Da er det liv igjen her. Da er det stemningen blant gutta. Fordel. Kommer de til en avslutning? Nei. Det er litt uheldig å lage straffe da, en hens. Og da kan det bli 6-3, og det er det. Og da var det avgjort. Ikke så veldig lenge igjen av kampen nå. Da kommer Lilletøyen til å vinne, og Terry Curse er over for dems del. På 4. forsøket så vinner de, når jeg ser på dem. Hei, Uri! Skal vi håpe da. 4-6. Se om vi får en frisparkperle da. Jeg vet ikke om han håpet at Muren skulle hoppe, eller om det var sleivtreff. Ja, det går stille i duellene. Det er for så mye å spille for. Det er jo 6-4, så dommeren skal legge til litt til her. Nære på en redusering da. Så er det dårlig mottak unna nok et mål da. Vi får komme igjen, dere trenger mål. Også nummeren av matchen, det blir 6-4 seier for gjestene fra Lilletøyen. En flott kveld oppe på Romsås. Kiosk, det var imponerende, det hadde jeg ikke trodd. Og enormt gode både kanelboller og vafler. Forsynte meg selvfølgelig grådig der. Hyggelig å legge inn noen penger lokalt her, og
veldig bra at de stiller opp og har det. Kommer til å være kiosk ut sesongene, så sjekk ut den hvis du er på Romsås. Og så ses vi straks igjen på en ny video.